Her i Nidarosdomen så skal vi ha en rekke konserter, og blant annet åpningsforestillingen vår, Rex Olavus, som med skuespillere, Trondheimssolistene, Skåla Sankte Sunniva-koret, skal fortelle om historien om Olav den Hellige. Fra årets program så har jeg lyst til å framheve noen av de klassiske høydepunktene våre. Det er Haydn, Skapelsen. Så har vi en mangfoldig og godt sammensatt kammermusikalsk rekke. Og til slutt har vi Maria Vesper av Claudio Monteverdi, skrevet i 1610, som er i Fruekirka med Europas stjernelag av barokkmusikere siste dagen. Jeg vil beskrive årets festival som fargerik, mangfoldig og verdibasert.